Sinsen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordvind, og i dag så vet du... Åh, Creeper! Nei! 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 Forbannet Creepers, ass. Det er typisk dem. Jeg hater sånne her, altså. Det er... Hvorfor må jeg gjøre sånn der hele tiden? Det der er så... Nei! Åh, ok. Just let it go. Everything will be alright very soon. Yes, velkommen tilbake til Nordisk Minecraft, eller Nordisk Surveren. Det er fredag. Vi er innstilt på helg. Jeg er ferdig med eksamen. Endelig med eksamen. Og nå er jeg egentlig veldig klar for å ta en skikkelig god og lang sommerferie. Rett og slett. Skal vi bare se her nå. Jeg har kartet over mappet på min andre skjerm her nå. Og skal bare se om hva, om hvordan skal, det ble sånn, ja, det ble veldig mye dørt og sånn, det var ikke så veldig bra, men sånn skjer, det går egentlig ikke fint, men vi har ikke noe mer, vi har ikke mer valg, vi har ikke noe annet valg enn at det må gå fint, så ja, det er litt kjipt, men uansett, vi skal bare, hive fra meg noen støff her nå, for i episoden her, skjønner dere, så har jeg tenkt at vi skulle, vi skal dra litt rundt på serveren og finne mat, siden at vi har ikke mat, og det er et ganske stort problem for oss, siden at vi er avhengig av mat akkurat nå, siden at jeg sluker mat fortere enn fortest, rett og slett. Så, hvorfor er det en kiste egentlig her? Ja, skyt nå det. Akkurat så veldig å si, men vi skal ta med oss en bucket of water, vi skal ta med, eller bonen trenger for så vi ikke. Nå kommer det en spider her, ser jeg. Vi skal i alle fall, det skal vi gjøre, vi skal lage oss et sverd, herregud, ja det må vi gjøre. Vi må lage oss et sverd, for det er vi avhengig av, trenger vi stikke også. Men uansett, som det ikke sikkert skjedde, så har jeg gjort noen endringer her siden forrige gang jeg forlot dere, altså på serveren her. Det har skjedd ganske mye faktisk, skal det gjort. Ekstremt mye, skal jeg faktisk fikse den her litt annet også. Kan jeg gjøre det, sånn. Jeg har endelig laget brygga. Ikke spør engang hvor lang tid det her tok, for det her tok vel over 3 timer å finne ut hvordan jeg skal først lage det her. Det var veldig vanskelig, for jeg tenkte å ha litt sånn utover sånn, så går den innover og utover der, men det ble for vanskelig når jeg laget det, og så kom jeg opp med et resultat sånn her egentlig, at jeg bare lagde en halv sirkel da, på en måte. Hvis du forstår det. Så tenker jeg egentlig... Ja, jeg synes det egentlig ble ganske greit. Det skjer i hvert fall ganske greit, synes jeg. Jeg har ikke rukket å få The Chapters resten her. Men det er jo ikke sånn at vi er sånn skikkelig fattige eller på mat. Vi har ganske mye mat, altså. Det er ikke det. Og jeg har til og med, skal vi se, her har jeg laget bunnen mine. Yes, jeg har til og med laget en sånn liten farm her med noen gullrøtter og sånn. Som jeg ser at jeg har grodd det. Det er superbra. Kan vi i hvert fall få noen gulrøtter, det er toppest, toppest. Men ja, det var det, vet du. Vi skal fikse nedersystemet vårt. Jeg har ikke orket gjort det så veldig masse nå. Jeg har gjort en smule, ikke så alt for masse. Litt rannet. Og jeg tenker egentlig, bucket og water, det trenger vi ikke. Neder i hvert fall, det vil vi ikke. Vi skal ta med oss en nederback, så i hvert fall det er jo. Skal vi ta med oss noen glowstone nå. Så vi får gjort det. Sånn, skal vi ta med oss maten vi har. Vi har veldig mye forskjellig mat nå, så vi har ganske mye valg. Så hva vi trenger nå? Vi trenger faktisk obsidian, det trenger vi ta med. Vi trenger 10 stykker, det gjør vi. Og så trenger vi finne stil, ta med det. Subeabe, da vet du, kan vi gå inn og fikse ned i systemet. For det står på det der checkingboardet våre som vi har. At vi skal fikse ned i døren, og vi får gjøre det. Yes, så forrige gang, det her har ikke noe skjedd, men da har jeg hatt ned på den her og fikset oppi der, men nå har jeg gått oppi her nå, og så skal vi rett over her da, hvor vi må plasse den her. Så det vi skal gjøre, vi skal ta ned denne på den her nå, det skal være... Der. Skummelt. Vi skal ta ned den her, og så skal vi gå opp igjen, for jeg har ikke laget en liten vei, eller på en måte selv laget en liten vei, en liten sånn skummel vei, som er veldig vanskelig å komme seg opp i, for at det er veldig mye hull igjen som vi skal komme opp i, og så skal jeg plassere den her inne på den oppi her, så det blir litt enklere for dem som er på serveren å komme seg til meg. Så det tror jeg kan bli ganske flott. Sånn det her nå. Og så tar vi, bruker 1, 2, 3 opp dit, 1, 2, 3. Og så var det opp hit den skal lede igjen til. Det får jeg for å finne ut nå. Nå gjør jeg synd på.
Ok, jeg fikk av. Sweet, sweet, sweet. Så da legger jeg en torch her. Så tenker jeg vi skal utvide den sånn her, og så skal vi tilbake. For å se om hvor vi kommer da, og da kommer vi tilbake. Det er suverent. Da har vi i hvert fall fikset det, da kan vi gå på tavla vår, og vi skal fikse det systemet, det var fikset. Det er sweet, det var ikke så veldig mye som skal gjøres til, men det er ganske bra. At vi får gjort det. Åh, vet du, hva skjer? Sånn. Å lage brygge, det har vi allerede gjort, men det jeg også har i tankerom, det er egentlig, nå skal vi ta med oss spruce wood her nå, og så skal vi ta med oss dark wood slabs, litt sånn. Litt spruce slabs sånn, det tror jeg nok. Og så, det jeg har tenkt da, det er at jeg tenkte å bare ha en sånn brygge da, som sånn at vi har noen rader her, men her tenker jeg at vi lager om sånn. Så tenker jeg at vi skal ha noen slabs eller noe som går nedover her, sånn. Jeg tenkte egentlig å ha bortover der også, men jeg tenker bare at jeg skal ha det i en plass, sånn at de kommer sikkert her hvis de går, kjører over havet. For det har en ganske strekning hvor du kommer til andre. Hvis jeg drar helt på en av sjøen her, så kommer jeg til andre. Og hvis de kommer hit da, for eksempel, så har de fullt mulighet til å bare parkere båten sin her. Og sånn, da, vet du, da har vi laget en bitte brygge her nå, men den skal fortsatt nedover til vannlevel her nå. Så det jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal sette den over her. Jeg lager bare et lite mønster egentlig, det er ikke noe sånn hokus-pokus måte egentlig, det er bare simpelt. Det er ikke noe mer enn det, rett og slett. Så det er sånn som det er. Det ser jo egentlig superflott ut, rett og slett, i hvert fall i mine øyne. Vi skal lage en smule lenger nå. Hvis det skal gå litt langt ut, skal den gjøre. Men tanken er jo det at det skal... Oi, her har jeg laget den så lang. Ok. Men det skal den ikke gjøre. Men det skal den bare tre sånn her, sånn. Og da, sånn at den. Da skal den gå lenger ut hit. Jeg vet ikke hvor lang den skal gå ut, men bare sånn at vi har sånne 1, 2, 3. Vi lager 3 sånne bygger, så det tenker jeg vi skal gjøre. Så da må vi bare fylle inn her. Så setter jeg inn OAX-sabsen etterpå. Når vi først er ferdig med den etterpå. Uff, yes. Nei, men det var noe vi må fikse en annen gang. Litt off-cam, det er litt sånn off-cam-arbeid. Det er masse off-cam-arbeid her også. Bytter litt mer sånn liv sånn her også. Og en kjent med table-pitten her går egentlig også fint. Vi er veldig nærmere 30 leveler nå. Vi kan egentlig komme til 30 leveler også, så kjente vi... Nei, vi har ikke noe annet vi kan kjente, vet du. Det er det som er problemet. Men da egentlig tenker jeg å si tusen hjertelig takk for episoden her. Det har vært kjempebra å spille på Nordic Screen Server. Nå kan jeg glede deg til neste fredag, hvor da skal vi... Jeg tror kanskje da kan vi bli på byen, kanskje lage et hus. Skjer jo et lampestrømmel med chatten her også. Så det er kult, så må jeg si tusen hjertelig takk for å stå på. Du får klikk på like-knappen, det har vært superkult. Du får kommentere, du får abonner, og snakkes vi i morgen med en splittende video. Mitt navn er Norvin, ha det bra.